God morgen. Klokka er 10:15. Klokka er 10:15. Jeg har vært oppe siden 9:45 cirka, så jeg har vært oppe en times tid. Jeg har rekt å redigere videoen som skal ut i morgen. Nå håper jeg Guro står opp snart. Vi hadde en avtale om at vi skulle stå opp senest 11. Hvor blir det av henne? For vi har et par ting vi må gjøre og ordne her før jeg skal på jobb. Men hun står sikkert opp snart, så da lurer jeg på om jeg bare skal sette videoen til i morgen til å laste opp, så er den liksom klar. For siden vi har noe vi skal fikse her, så trenger vi jo ikke internetten. Så da lurer jeg på om jeg skal gjøre det. Jeg merker at jeg er litt trøtt i dag, selv om jeg gikk og la meg så seint, tror jeg. Men jeg sto opp 9:45, men jeg våkna jo. Jeg våkna 9:30 eller et eller annet. Jeg har mista evnen til å sove lenge. Selv om 9:30 er ikke Altså, 9:30 er jo litt lenge, det er ikke det. Men jeg er liksom vant til at Ja, jeg hadde satt klokka til å ringe 11:00, da. Jeg er vant til å liksom ikke våkne før klokka. Men det har jeg tydeligvis begynt med nå. Jeg skylder på sommeren, for jeg er litt sånn at hvis det er veldig lyst, så klarer jeg ikke å sove. Så jeg tror kanskje det er det som gjør det. Hvor er vinteren min? Eller egentlig, jeg vil ikke ha vinteren, jeg vil ha høsten. Litt fordi at da skal vi på roadtrip. Men også fordi at da er det ikke så varmt, selv om i dag er det ikke varmt, det er overskya. Sorry, folkens. Jeg beklager hvis det her liksom blir sånn teit for dere som gjerne vil ha sommeren. Men hodet mitt er veldig takknemlig for de overskya dagene, i hvert fall sånn innimellom. I dag så skal vi på tropenatt på Mossporten. Mossporten skal oppe til klokka Altså, de skal opp til midnatt. Så jeg og Guro skal opp der når jeg er ferdig på jobb klokka 8. Jeg syns det er dritkult å dra på kjøpesenteret når det er så nattåpent. Det er liksom det er et tidspunkt på døgnet du aldri går på kjøpesenter. Så da må man jo selvfølgelig opp om, og det skal vi i dag. Jeg så på både Instagram og på Facebook at de skal ha en del bra tilbud hele dagen, men også sånne timestilbud. Noe som også er noe de pleier å gjøre når det er sånn seint oppe, er at liksom for eksempel da fra 9 til 10 så er det tilbud på det og det, og fra 10 til 11 så er det tilbud på det og det. Så vi får jo sjekke ut og se om vi finner et eller annet spennende, da. Så kan det jo hende det blir en liten mini-innkjøpsvideo. Vi drar på ferie til uka. Så vi skal ikke liksom storshoppe noe greier. Men det kan jo hende vi finner kanskje en ny genser jeg kan ha med meg på ferie eller noe sånt noe. Vi får se. Men vi skal i hvert fall opp og Jeg blir så sliten i armen. Vi skal i hvert fall opp og Speisa jeg helt på hva jeg skulle si. Opp og se litt. Og bare gå og tusle og sånn. Det er jo liksom like koselig, det. Guro har nettopp sittet og redigert taste-testen til Tokyo Treat-boksen denne måneden her. Den videoen kommer ikke før neste uke, men dere kan bare glede dere. For den tingen er at det er nok den mest interessante taste-testen som har blitt hittil, men det er den verste. Selv om mye var faktisk godt den måneden her, så jeg er glad vi tok den måneden til. Vi driver fortsatt å ta en vurdering på om vi skal fortsette å ha dem. Eller ha den. Eller om vi skal prøve oss på noe annet. Eller om vi skal da For det fins jo andre. Så om vi skal bytte fordi at det her er jo på en måte første gangen vi egentlig har fått noe vi syns var godt. Ja. Og det er litt sånn Ja, det er jo litt dumt det òg, selv om det blir underholdning i videoene. Jeg tror Grim og Thea syns dette er veldig morsomt. Noe som vi syns er veldig morsomt igjen. Men vi føler på en måte litt det at om vi skal da prøve å finne en annen som vi kanskje kan få litt vi liker i, da. Men i hvert fall videoen til uka bør dere glede dere til, fordi at Ja. Det Når Guro brekker seg, vet du, da vet vi at det er ille.
Da har jeg lagt ut dagens blogginnlegg, og det heter «Dette er meg mobbing 2 år senere». Det er faktisk i dag 2 år siden jeg la ut blogginnlegget som jeg da kalte for «Dette er meg mobbing», som på en måte var litt starten på dette bloggegreiene, egentlig litt rann. At det har gått 2 år siden, altså for det første, det virker kjempe mye lenger, jeg skjønner ikke at det bare er 2 år siden. Det har jo skjedd en del etter det, kanskje det er det som gjør at det virker så mye kort, eller så mye lenger siden. Men jeg kom på det, for jeg så det på sånne minner på Facebook i dag, så kom det sånn for 2 år siden. Jeg bare, åja, er det ikke lenger siden? Jeg synes det er veldig... Det har liksom hjulpet meg veldig da, å skrive det blogginnlegget. Det har gjort meg litt mer åpen og gjort meg litt mer sånn uredd for å snakke om hvordan jeg egentlig har det og sånne ting. Noe som dere har fått sett på bloggen mange ganger. Jeg synes det er veldig greit. Så i dag måtte jeg skrive et kort blogginnlegg om at det er 2 år siden. Jeg synes det skulle komme en liten oppdatering sånn 2 år etterpå. Ja, hva gjør vi? Vi har fått tro på natt på Mossfjorden. Runde nummer 2. Yes! Vi har kjørt hjem det, og så nå skal vi runde nummer 2. Ja. Ja. Vi tenkte vi skulle la han slippe å være med på jenteshoppingen. Da er vi hjemme fra Mossporten. Det er møll her inne, Gro. Ja. Hva er det? Det er en som har lyst til at vi skal vise deg om alt vi har kjøpt siden desember 2015. Alt vi har kjøpt? Hva for noe? Altså liksom ha en video der vi viser frem... Nå skjønte jeg ikke hva... Hvorfor... Som en slags innkjøpsvideo, liksom. Mm. Men sånn i alle dager skal jeg huske det, ja. Ikke. Og så det, har vi fått en kommentar på taste-test godteri fra barndommen. Mm. Dere suger. Og ja, vi suger på godteri i denne byen, det er sånn. Ja, men så hyggelig da. Nå skal jeg gå og legge meg. For jeg er veldig, veldig trøtt og veldig, veldig sliten i dag, så Guro skal få den fine oppgaven med å redigere vloggen. Tusen takk for i dag, vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Mwah!